I juli kom nyheten om at Erling Braut Haaland en av tre globale ambassadører for FIFA 21. Ja, det så kult. I tillegg til Haaland så det Joao Felix og Trent Alexander-Arnold, og så det Kylian Mbappé da, som spillets coverboy. Spillprodusenten EA Sports skriver følgende. Erling Haaland har hatt en meteorlignende karriere. Han har tatt av som en rakett, og på 12 måneder blitt et navn alle kjenner. Stjerneprestasjoner i Østerrike ga ham en overgang til den tyske giganten Borussia Dortmund, der han i debuten gjorde hat-trick i løpet av 23 minutter foran den berømte gule veggen. Enkelt. Tirsdag så ble promoen sluppet over hele verden, og for første gang så Haalands utseende meget realistisk. Ja, se på det bildet her da, han ser jo ut som en okse. Ja, det har sett helt nydelig. Men vil du spille spillet, så må du vente litt lengre, for det lanseres ikke før 9. oktober.